Ok, vi skal lage et skjema for fakturering. Som dere, hvis dere husker fra i går, men sånn som vi har laget i Turbo-forlaget, så gå gjennom de som skal faktureres, og så kan du velge ut om du virkelig vil fakturere de. Det gjør vi i Bluffen i her. Vi fakturerer alle som alle leveringer. Så vi lager en knapp her, som sier fakturer. Kom fakturer. Nå kan jo det kanskje være litt kjekt å fortelle hvor mange leveringer vi har. Så kanskje vi på forhånd skal si at vi har så og så mange leveringer for fakturering. Bare som en litt sånn brukergrensesnitt-sak. Så vi bør fylle ut antall ikke fakturerte leveringer. Det bør vi regne ut, for det kan være greit å vite. Det kan hende det er null, og da bør ikke du begynne å starte i gang noen fakturering. For en tåpelig... Der klarte jeg å få skilt i fraværende. Det var litt sånn før? Nei, det var kanskje litt annerledes. Det er mulig det var sånn. Det var litt lang tekst, som du. Der. Og det var tekst, antall leveringer. Men så dere, vi har, vi må fikse litt her. For jeg sier ikke fakturerte leveringer. Vet dere hvem som fakturerte, hvem som ikke fakturerte? Nei. Jeg må legge inn en variabel her. Dette gjør vi litt mer smart i Turbo-forlaget sitt system, for det vi gjør at vi ser på alle leveringer fra tidenes morgen, og alle faktureringer fra tidenes morgen, og så regner vi ut hva som står igjen, og så fakturerer vi det. Men vi skal forenkle nå. Fakturert, den skal opprinnelig være false, og vi setter han til true når vi har fakturert. Så for å finne ut det svaret her, denne tekst antall leveringer, så må vi når vi åpner etter skjema fakturering, her, gå på form, load, så må vi finne ut hvor mange linjer vi har i levert som ikke er fakturert. BIM, string, SQL, string, BIM. Det har egentlig vært en ferdig mal for å skrive de to setningene her. Select, stjerne, from leveringer ved fakturert er lik false. Set standard lik current db.open. Ok, dere er enige i det? Vi plukker frem de som ikke er fakturert. Og vi skal egentlig bare ha antallet. Count. Hva skal vi count? Kunde, for eksempel. Vi kan s antall. Jeg teller nå hvor mange linjer vi har egentlig, altså. Count records kunne vi hatt. Vi kunne egentlig brukt number records. Ja, men vi bruker den der. Skal se om den virker. Vid standard set. Så tekstleveringer, var det vi kalte det der feltet. Det er det alltid løste.
I bøy gjør vi selvfølgelig ikke feil. Ja, nå blir denne hete form 1, det var jo ikke så lurt da. Vi kan lage den nå. Rename. Ja, 5 ikke fakturerte leveringer, det stemmer nok hos oss. Vi hadde 5 leveringer her. Satte kunde til folks. Da må vi sjekke den. Det var levering av Design View. Det var fakturert som skulle være false. Ikke kunde. Greit, da har vi fikset den feil. Yes. Og egentlig kunne vi sagt at hvis den var større enn 0, så kan vi fakturere, men det gidder ikke vi. Vi fakturerer. Og den må vi lage. Event. Ja. Der. Og så skal jeg gjøre noe som ligner på det her, så jeg bare tar kopi av den dritten der. Vi skal selekte hva som helst fra leveringer, hvor fakturert det falls. Og så skal vi si do while not end of file. Og så en loop. Det som er litt svakheten nå er at vi leverer Vi lager en, skal vi se. Nei, det her gjør vi i rapporten, tror jeg heller. Det var tenkt var å forberede for fakturering. Vi trenger ikke det. Vi lager en rapport. Så det vil si du cmd open report fakturering. Fakturering, og så vil vi se den ACView preview. Og så skal vi ha en betingelse. Og det er at fakturert er lik false. Forsøke den. Så vi lager nå en rapportfakturering, og den skal da basere seg på en query som vi lager nå. Og hvorfor må vi ha en query? Det snakket vi om i sted. Det er fordi at vi har nesten alt vi trenger i leveringer, bortsett fra adressen til kunden. Så jeg lager en create query design. Da skal de ha leveringer, og jeg skal ha kunder. Close. Kunde kobler sammen her. Og så skal jeg ha alle verdiene derfra. Du kan sette inn stjerne da, men jeg synes det er greia å ha kontroll. Og så skal vi ha adresse og e-post herfra. Adresse og e-post. Ikke det, ikke bare ta det samme. Hvordan ser den ut? Den ser sånn ut. Da fikk vi adressen med oss. Så nå har vi et godt utgangspunkt. Q-fakt. Fakturering, kaller vi den. Yes. Og da skal jeg lage en rapport som er basert på den. Create. Ja, det finnes en wizard som lager det her for oss.
Men vi kan jo lage den selv. Pagehead, er det greit? Vi regner med at egentlig vil vi ha report header. Da må vi se på properties. Og da går vi ned i format. Skal vi se, eller var det, hvor var det vi gjorde det? Det var i data event. Nei. Vi ser. Der er en report header futter. Det er det vi vil ha. For det kan jo hende at fakturaen går over mer enn en side. Og her skriver vi inn en tekst. Og så skal vi kanskje ha litt flotte fonttyper på denne her. 20. Ja, faktura for oss. Da kan vi skrive inn hva som bedrift vi vil. Og så vil vi ha vår adresse her. Vår adresse, telefon, organisasjons. Ja, altså vi kan sette inn det, men jeg gidder ikke å skrive det inn. Så det er headeren på fakturaen. Pageheader trenger vi ikke. Jo, vi trenger page footer og ikke header, så da gjør vi bare sånn. Ups. Detail. Forresten, vi kan jo legge noen overskrifter her for å pynte litt likevel. Skal vi se, vi skal ha dato levert. Vi skal ha produkt. Og vi skal ha antall. Kanskje vi må dytte det her litt mer bort. Produkt. Antall. Ja, vi kan jo gå helt ut til sånn 17-18 på en sånn vanlig rapport. Vi skal ha pris. Nå lager jeg bare overskrifter altså, som dere kan se. Og så skal vi ha samlet pris. Og så gir vi bluffen i merverdi. Yes. Hva så felt har vi? Vi må jo koble dette her skjemaet vårt til en rekordsås. Vi skal koble til Q-fakturering. Greit. Da skal vi ha den. Og den skal være dato. Ja. Hva med kunde? Skal vi lage en faktura om gangen? Eller alle? Da har vi et lite problem. Ikke så veldig stort problem. Vi add a group. Kunde skal være en gruppe for oss. More. Det er fantastisk. With totals. Ikke på dato. Ja, men vi har ikke sum som verdi. Ja, shit, vi venter litt med det. Problemet er at den summen
er en verdi som jeg ikke kan kjøre totalt på. Den må jeg regne sånn som vi gjorde sist i koden. Hvorfor det? For det er ikke en verdi i tabell. Vi har to muligheter å gjøre på. Enten gjør vi sånn som vi gjorde sist. Vi regner ut total for summen selv. Og det er kanskje det enkleste. Så vi skal ikke ha noen grand totals. Men no totals, det er greit. The title Nei, vi fikser den selv. Men jeg vil ha de her ned hit. For jeg kan ikke ha en header over kunden. Kunde. Fås ny pay, ja. Vi skal ha ny side på hver kunde. Etter. Så her skal vi skrive, vi må nok ha det dritten her, må vi ha ned hit. Det er ikke fri å få her. Report header tror vi ikke vi trenger, for det jeg ikke tenkte på var at vi skal sende faktura til mange kunder. Skal vi se, kanskje vi klarer å velge de der. Yes. Nei, faen da. Ja, der. Sånn. Det skal vi se. Dato. Vi skal ha neste felt, som er produkt. Det her blir sånn tilpassning. Ledetekst vi ikke skal ha. Opp dit. Hva er data for det? Jo, det er produkt. Og så skal vi ha et felt for antall. Ingen ledetekst, den satt vi over. Det er antall. Tillatt meg å bare kopiere den. Og her skal vi ha pris per stykk. Og skal vi ha et felt for sum. Og det kaller vi tekstsum. Og det må vi holde orden på selv. Men vi vet i hvert fall at verdien av det der, det må være antall ganger pris per stykk. Ja. Dato, produkt, antall, pris per stykk. Det er detail-feltet vårt. Jeg tenker så stort. Og så skal vi ha pagefooter. Nei. Vi skal ha kundeheader. Hvor pokker er kundefooter? Didde footer section. Da skriver vi et nytt felt. Og så kanskje en kommentar her. Vennligst betal summen inn på vår konto innen forfall, og da må vi finne på et eller annet forfall. Sånn. Pagefooter, jeg tror ikke vi trenger den. For vi regner med at fakturen går på en side. Vi forenkler.
Forfall. Og så her kan vi nok putte på en del sånne organisasjonsdata. Helt nederst her, så kan vi ha en linje med organisasjonsdata. Da oss, og så skal vi ha kunden her. Vi skal gå oss til hvilken verdi skal det være der? Jo, det skal være kunde. Der. Og kanskje vi skal ha samme bokstavtype der. Da hadde vi 20, og da setter vi 20 der opp. Og så må vi ha kundens adresse. Jeg gidder ikke pynte på det her, jeg bare gjør sånn. Og den bør vi ha her, for vi tok med den i queryen. Og så skal vi ha kundens e-post. Layouten blir ikke noe fin, men det er den beste måten å lage layout på en faktura er å ta en annen faktura som du synes er fin, og så kopiere den. Stjel fra andre når du får en faktura fra elektrikeren eller rørleggeren eller hvem det er. Hvis du synes det er greit format, så stjeler du den. Den der skal være e-post. Det vi ikke har gjort nå, det er å summere disse her summene våre. Den heter TextSum. Så vi legger inn en event her. Vi kan velge format eller print, men det er samme. Og så definerer vi akkurat sånn som sist. Private total as long. Så gir vi total er lik total pluss tekstsum. Og så hadde vi en sånn på report her. Vi ser nå inn i detail. Greit, den er i orden så langt. Vi må ha en futter på kunden. Event. Og her ser vi at tekst total er lik total. Og så bør vi gi den navnet tekst total. Så setter vi inn verdien der, da, så vi har summert opp. Det eneste vi gjort, ikke har gjort, det er å sette verdien til on open. Setter vi total lik 0. Så for hver linje summerer vi opp med summen, og så på slutten så setter vi inn total. Setter den til 0 initielt. Vi kan jo debugge og se hva som feil vi har gjort. Det har ikke vi gjort. Da tog jeg og save hele skiten. Her skal vi se. Yes. Ok. Så kan vi teste. Da er vi i fakturering. I veien, altså. Så. Da må vi åpne fakturaskjemaet. Fakturer. Så finner vi feil. Faktura, kalte den nettopp nå. Vi ser, hvordan ser den ut? Arkdal, det var ikke noe særlig fint. Vi fikk jo Arkdal e-post, men vi fikk ingen data inne i faktura. Der kom Skibok Romsdal på neste side. Greit, så vi har noen roter. Vi har en ledetekst. Ark Roseby. Ok, vi må fikse feilene våre.
Ja. Jeg satt noen sånne properties, jeg. Force new page. Jeg søker before. Greit. Og her var det en, ser jeg at det en ledetekst. Da tror jeg det her skal se bedre ut nå. Vi forsøker igjen. Ok. 12 bøker, 100 kroner, 1200 kroner, sum 1200. Vendes da summen inn til vårt forfall. Selvfølgelig kunne vi hatt det her litt lenger ned på siden og sånne ting. Men layouten gir vi blaffen i. Ja, vi har ikke laget fakturanummer. Det kan vi gjøre. Neste side. Oseby. Nordi Ålesund. Ja da, vi klarer summer. Vi ser vi har litt feil layout på de her summene, men det er noe enkelt å fikse. Det kan vi ta med en gang. Da går vi inn til text align. Skal bare write. Sånn. Og så var det, fikk vi noen sånne kanter rundt de her, det likte ikke jeg. Border style. Nei, transparent. Ja, nå blir det tull når jeg kjører derfra, jeg må kjøre derfra. Da ser det litt bedre ut. Vi har en kant der også. Dato levert. Ups. Litt for lite felt. Sannsynligvis. Eller så har vi med for mye dritt i datoen. Og så var det, der har vi også en sånn ramme som jeg ikke likte. Order start transparent. Dato fikk vi Skibok Omsdal 12 der, og Roseby der. 50 bøker. Fikk den sum på 8007. Åja, haha. Hvorfor får vi sum på 8007? For det vi tar med summen på 100 kroner, 1200 kroner derfra, gjør vi det? Ja. Vi må fikse den. Vi må nullstille total hver gang. Og jeg satt at totalt skulle være null når vi... Det skal selvfølgelig være null på hver enkel kunde her da. Sant? Jeg tok med meg summen, jeg. Jeg nullstilte den når vi startet rapporten, og så nullstilte den ikke mer. Og det er klart da måtte Roseby betale for Dahl, selv om de er ark begge to. Så nå er ark Dahl 1200. Og Roseby har fått 7,5. Yes. Men som du sier, vi har ikke fakturanummer. Og vi har selvfølgelig heller ikke fikset dette her med at vi skal sette den variabel. Så vi må da lagre fakturene våre. Og det gjør vi på følgende måte. Vi lager en ny tabell. Og her ser vi fakturanummer, og den lar vi være et autonummer, så den går automatisk, 1, 2, 3. Vi må ha fakturadato, som en date. Vi har forfallsdato, som en date. Og vi har kunde som en tekst, og vi har sum, eller fakturabeløp, som en number. Da har vi det som vi skal ha med. Så vi må lage den for hver faktura.
settet. Vi kan sette den i sånn primary key, for det skal bare være ett nummer. Yes, så når vi fakturerer her, så må vi lage denne der tabellen vår. Egentlig, ja. Det vi må gjøre er at vi må lage den på forhånd. Hva skal vi sette inn? Fakturadato, forfallsdato, kunde, det var det vi hadde. Jeg hadde håpet vi skulle slippe det her, men du har helt rett, vi bør sette inn en fakturadato, det er no. Forfallsdato, det er date. Add. Det. No. Komma 14 dager. Sant? Så vi sier at forfallsdato 14 dager fra nå. CMB kunde, heter ikke det? Ja, vi har ikke kunde her heller. Nei, det har vi ikke. Selvfølgelig har ikke vi kunden. Nei, vet du hva? Vi gjør ikke det her. Vi gjør det i rapporten. Tillatt meg. Hvorfor det? For der har vi alle dataen. Vi har ikke noen kunde her og sånne ting. Rapporten. Der. Faktura. Åpne. Ja, design. Design view. Her. Her har jeg fått en ny kunde. Der, group header 0. Ja, beklager, jeg kunne skatt gitt navn på disse headerne da, men det er egentlig kundeheader vi er på nå da. Så her kan vi hive inn en del ting. Ok, fakturadato, forfallsdato, kunde, fakturabeløp. Det har vi nå da. Kunden heter tekstkunde. Så det var jo til hjelp, da fant vi den. Og fakturabeløpet har vi enda ikke. Ikke når vi, det har ikke vi fakturert enda, så venter vi med. Og (tøk)
så for hver faktura så lager vi fakturadato, forfallsdato og kunde. Og så får vi automatisk generert et fakturanummer. Sånn. Litt problemet med å få automatisk generert fakturanummer at vi må hente det frem igjen. Så det må vi gjøre nå. Jeg lurer på om vi skal hente det høyeste. Vi kan gjøre sånn. Fordi at jeg vil ha det siste nummeret alene. Det jeg har gjort i Turbo-forlaget er til å holde orden på de fakturanummerne selv. Men nå brukte jeg denne auto-saken som genererer nummer automatisk. Men da må jeg altså hente det frem igjen. Så ser jeg her set, standard set, lik, current, db.open. Jeg lurer på om det her virker. Jeg kan sette den der max. Men jeg skal ha det høyeste nummer, sant? Det er nettopp la inn. Og så må jeg deklarere der. Og så må jeg ha et felt i skjemaet. Vi får sette det neste gang her da. Med fakturanummer. Så må vi bare fortelle at jeg har ikke noe å si det. Ja. Skal vi kjøre det her? Det kommer ikke til å gå bra. Nei, det var feil. Vi skal gå fakturering. Faktura nummer 1. Faktura nummer 2. Faktura nummer 3. Men hvis vi ser på fakturering her, faktura, så har ikke vi lagt inn beløp. Men du ser at den ene autonummeren genererer 1, 2, 3 automatisk. Så det som mangler her da, det er når vi kommer til futteren her. Da må vi update denne fakturaen med beløpet. Og det heter total. String SQL er lik update tabell faktura set faktura beløp lik total. Og nå skal vi gjøre det. Jo, where fakturanummer er lik fakturanummer.
Sånn. Ingen feil der. Lager den. Yes. Fakturer. Invalid operation. Opp. Faktura nummer F4. Vi har vel ikke lagret faktura nummer 4 enda vi. Jo. Faktura. 4. Update faktura. Sett fakturabeløp lik total. Ved faktura nummer er lik 4. Og det heter vel faktura nummer. Den der forstår ikke jeg. Og så er det så hyggelig å si invalid operation, for det sier så mye så lite. Der fant vi max. Den gikk bra. Formfaktura. Nei, det forstår ikke. Hvorfor ikke får lov å gjøre den der? Det en helt snill setning. Der får jeg lov å legge inn verdier. Det står B i fakturabeløp. Skal ikke noe si. Vent litt, var den åpen kanskje? Jeg ser. Ja, så sånn mente du. Men jeg tror ikke det er noe å si, skjønner du. I hvert fall så skal ikke han være... Det er bare, altså den blir selvfølgelig feil da. Nei, så det ikke... Altså, den virker som... Den skrudde på igjen denne teite sikkerhetsgreia, sånn at den blokkerer... Ja, det jeg tror som vil virke nå... Søkninger til. Nei, vi får samme feil. Men det vi kan forsøke å gjøre, det går helt ut. Det har skjedd før at denne har rotet seg til, altså. Som du sier med dette med sikkerhet. Nei. Ok, det her får vi fikse til neste gang. Jeg forstår ikke helt, altså det må være at du ikke får lov å gjøre den. Men en update er helt enkelt. Og så invalid operation da. Nei, jeg klarer ikke helt å forstå hva som er feil. Det er på kundefutter, og det er da vi har den summen, sant? Så vi kan ikke oppdatere den før det. Og da har vi også hørt det siste fakturanummer som vi nettopp har generert. Jeg skal forsøke en ting da. Legge den her inn på print i stedet for format. Da har vi et lite håp. Nei, det hjelper ikke.
Tack. Med denna fejl har jag gjort flera gånger förr. Alltså du skriver current DB och så går det open records att utan tanke det gånger. Ja, jag gjorde också den. Jag tror det var bara några dagar sedan jag gjorde samma fejl. Alltså, och så jag bytte pinnen andel. Alltså jag brukar lång tid på att finna ut fejl. Alltså. Det skulle ju såklart stått att detta inte är ett rekordsätt istället för legal operation. Men nu har vi fått faktura nu, men vi har sent massa faktura nu alltså, för vi har ju en hel hög. Vi har sent om igen och om igen. För det vi inte har satt den här i den det var faktura grejt. Men vi har inte sagt det i levering. Så har inte vi sent den. Så vi vill fakturera om igen och om igen. Men det är väldigt käckt när vi lagar en test. Men du, det här fixar vi nästa gång. Då ska vi fixa, göra det här färdigt, laga lite finare layout och så ska vi passa på att vi inte fakturerar mer än en gång. Och så ska vi kanske också ha ett betalningsmottagssystem. Så det vi gör där inne i den faktura så ser vi dato betalt och så kan vi finna ut vem som inte betalt. De som inte har dato. Och då har vi ett komplett system. Yes. Då.